Nei, du er i byen, Margot. Åja, ja da, jeg er og kikker litt. Ja da. Ja, hva er du på jakt etter i dag da? Nei, det var en bluse. Men du ser det blir for stort. Akkurat så henger. Og så var det noe koppestell jeg tenkte jeg skulle ha til. Du skjønner meg, vi skal på arbeiden igjen, skjønner du. Så det er som å ta meg av og handle på Breivik og sitte og pugge og være så nervøs. Det blir så, hun er ikke til å være hus på. Anna og Finter inne, bare jeg har dritt til det. Det var noe festlig. Men du får ikke nerver, du, for nytt show. Nei, de har ikke nerver. Det er akkurat som en lobotomert, du vet ikke. Det er ikke det, det var ikke det at jeg sa at det var det, men det er akkurat som føler seg. Du vet ikke, det blir litt for robust, tenker jeg. Dette her blir litt av... Det var noe fin nerver. Jeg sa som mor hadde dette her med guld. Du ser at det kommer fra et møblert hjem, og det er sånn jeg skal ha det. Jeg skal gi et visst inntrykk, forstår du. Men du, Margot, det er noe valgdag i dag. Ja, det er valg. Og du har noe følt disse politikerne våre en stund. Ja, det har jeg. Men før så gikk det jo nærmest i arv, ikke sant? De satt der og hadde borrelås i ræva. Nå er det folk som vil inn og vil virkelig gjøre noe. Så får vi bare si, jeg har stemt forresten. Jeg har stemt, og det er dette her med å gjøre borgerplikten sin alltid. Det er mange som gruser, forstår du, for de er redde for å gjøre feil. At de ikke vet hvordan de skal gjøre det. Det er ikke så skummelt. Nei, det er ikke det. Altså, før så var det sånn at du kom inn, og så sier de, skal stemme, ja, stemmer det. Ja, har du legitimasjon, sier de, og så plutselig så har du bare bibliotekkortet. Men så er det en som kjenner det, så sier de, ja, men hun var jo gift med her, og før jeg hørlede, ja, stemmer det. Stemmer, da får du gå. Så jeg blir lurt å ta med seg legitimasjon. Altså, men nå er det sånn at du går rett inn i et avlukke, og der står det altså kommunevalg på rosa, og fylkesvalg på blått, og så det er om å gjøre bestemt seg før man går inn. Så går man bare, først man gjør, man går bare rett inn som du har bestemt deg før, så går du altså bare rett inn. Nei, nå kom du ut! Åja. Oi, det kom en slenger også, du kan ha tolv slenger altså. Ja, akkurat. Jeg vil bare anbefale at du går til et egnet valglokale. Ja, Fretex var kanskje ikke... Nei, for nå... Er du ferdig å filme? Ja da. Jeg sier bare godt valg, men hvis det var det, så hadde jeg valgt i hvert fall to størrelser. Større. Fy, kom du ut? Du er frekk.